Jeg pleier jo ikke å starte med å bruke noen introduksjon. Vi bare prater. Vi bare, ja, ikke noe, det ikke viktig i det hele tatt å introdusere deg, for folk vet hvem du er, og det derfor de lytter på podcasten. Jeg vet knapt hvem jeg selv, altså, men jeg stoler på din regi og følger den til punkt og prikke. Ikke minst prikk. Det er veldig. Men aller først, det må jeg bare si. Jeg har hatt gleden av å følge deg lenge, og vi har jo også sett deg på... Du har holdt foredrag på samme sted som jeg har holdt, og jeg har sittet og hørt deg. Og du imponerer meg hver gang. Takk. Ja, virkelig. Og kanskje en av de viktigste årsakene til at du imponerer, er fordi du virker så... Du virker så innmari snill. Takk. Virkelig et snill og omsorgsfullt menneske som bryr deg. Du har et stort hjerte, og det kommer igjen. Og så i tillegg til det så har du, du morsom, gode poenger, reflektert. Altså det, nei, du en mann som lett å bli imponert over, men også bli veldig glad i. Du, det utrolig generøst sagt, virkelig. Jeg vil jo ikke bruke noen sånne ord på meg selv i det hele tatt, men jeg merker om meg selv at jeg veldig glad i andre mennesker som jeg kan bruke den beskrivelsen på. Ja. Og i den grad jeg kan lære noe av andre mennesker som sånn, så... Jeg jo glad for det, men det nok mer hva jeg prøver å plukke opp hos andre når det gjelder hva man gjør på en scene, og det vet du veldig godt som rågod på det, så det jo å trives der man og gledes over at man får lov til å dele noe med andre. Altså det jo det samme jeg opplever akkurat nå sammen med deg, ikke sant? Bare gleden over å få lov til å være del av et fellesskap og ikke bare snakke med meg selv. Ja, ikke sant? Veldig. Det betyr mye. Ja, gjør det. Og... Men det er en ting som jeg tror du er veldig heldig på en måte, og du benytter det på en best mulig måte. Men du er en som har tid til å tenke litt i hverdagen. Ja. Veldig mange som går hverdagen så utrolig raskt, og man løper fra det til det og det, og du gjør også mye det. Men jeg har et inntrykk at du prioriterer å tenke og reflektere rundt ting. Det er... forhåpentlig en riktig beskrivelse, for jeg prøver jo det selv. Ja. Noe av det som gleder meg mest er jo når jeg får lov til å tenke sammen med andre. Ja. Hvis jeg bare tar et eksempel fra i dag, for nå har jeg hatt en litt travel uke. Jeg kom fra et besøk i USA, og i vår tid skal man prøve å kutte ned på karbonbudsjettene, men av og til må man ut og reise. Jeg var der borte og underviste blant annet, veldig fint. Kommer jeg hjem på mandag, så må jeg videre til Bergen senere samme dag, for jeg har sagt ja til å være med på Vestlandskonferansen. Svære, fine greier. Fint det. Må jo forberedes det også. Så jeg løper videre til at jeg skulle til Trondheim og være med på Lerkendalskonferansen for ingeniører. Og mens jeg var der, var jeg også på luftmaktseminaret på Luftfrihetsskolen. Og så var det å komme seg hjem igjen for å være og holde foredrag på Gjerdrum og akkurat trekke filosofikaféen med Sunniva Gylver i Fag på Kirke. Og så i dag så har jeg hatt en del møter og undervisning, og så er jeg her. Og så kan man spørre, du, det der er ikke noe liv å leve. Du bare løper hele tiden. Men hele veien så opplever jeg jo at jeg med og tenker sammen med andre, lytter, plukker opp ting. Jeg prøver å bruke hvileetappene godt. Ikke sant? Når du sitter på et tog eller fly, bruker det til å gjennomtenke, kanskje lese, men noen ganger rett og slett bare tenke. Og så kanskje favorittøyeblikket mitt denne uken av denne typen, bortsett fra tid med barna og kona mi, det var i dag. Mellom 12 og 1 så skulle vi ha en liten filosofisk diskusjon på PRIO, Institutt for fredsforskning, der jeg har basen min og har en 50% stilling. Med fire forskerkolleger, hvor jeg hadde skrevet et utkast til et paper, og vi rett og slett bare snakke om det sammen, snakke om ideene i det, vennlig, gode venner, helt åpen for å kritisere, si at det der holder ikke, men det var en av mine kolleger som da sa på slutten, er ikke fint å ha sånne timer som det, for nå har jeg tenkt noe annet enn det jeg hadde tenkt før, og nå utfordrer vi oss selv, og det kan høres banalt ut, men det er ikke banalt i det hele tatt, det er ikke banalt, fordi vi snakker om viktige ting, dette var et paper om hvordan skal fredsforhandlinger organiseres på en måte som etisk forsvarlig. Ja. Fy søren å få lov til å være med og tenke rundt de tingene. Ja. Er privilegium. Veldig. Veldig. Og jeg vet en av de tingene jeg synes eller som jeg vet om deg og hørt av deg, du jo en veldig tilhenger at vi skal ha altså mennesker som uenige, vi må bli gode til å snakke sammen selv om vi uenige. Det er jo ikke være redd for hverandre, vet du. Ja. Trygge settinger. Hvis vi da bare tar det som skjer akkurat nå, hvor jeg med på opptak av en podcast med en som kan mye og har drevet med podcast en stund, så kunne jeg vært skikkelig nervøs på forhånd. Hva skal jeg utsettes for nå? Og det er veldig forståelig å være nervøs. Hvis man ikke er så vant til å snakke i det offentlige, skal man lure på, finner jeg de rette ordene og sånne ting, helt greit. Men hvis jeg var nervøs for settingen, hvis jeg fryktet at du ikke ville meg vel, at du var ute etter å sette meg fast, så ville det skjedd noe med meg. Jeg vet jo fra
når vi har vært sammen tidligere, og måten du inviterte meg på her, at nei, sånn er det ikke. Betyr det at du ikke kommer til å stille kritiske spørsmål? Nei, det gjør det ikke. Det kan jo være at du kommer til å si midt under samtalen, du, det du sa der, det jeg faktisk uenig i, kan du forklare det? Men allikevel har jeg senkede skuldre. Jeg et sted hvor jeg ønsker å være. Og det nok noe av det viktigste som finnes. Og da det jo en ting som integrert i yrkesetikken, det jo nettopp det å lage det stedet du jobber, til et sted hvor andre mennesker synes det fint å være. Kanskje også om de helst ikke ville vært her. Jeg diskuterte det for ikke så lenge siden med leger på Radiumhospitalet. Og en av dem sa noe veldig interessant. Du, jeg jobber et sted hvor de aller fleste jeg jobber med i det daglige, det vil si pasientene, hvis de hadde fått velge selv, ville de ikke vært her. Nei. Dette det siste de egentlig vil i hele verden. Hvordan kan jeg likevel skape et sted hvor de opplever at det fint å være? Hvor de blir snakket til, respektert. Tenk deg en ansetting da. En som må si opp en annen på en jobb. Si at det faktisk ikke plass til deg på denne jobben. Hvordan skaper vi det som et godt rom, hvor det andre mennesker opplever at, jo, vedkommende vil meg tross alt vel. Dette utrolig vanskelige ting, men du, verden så viktig. Men det veldig interessant at du bringer opp det, for jeg har jo måttet si opp mange i min løpet av min karriere, i forskjellige settinger, på grunn av omorganiseringer, nedbemanninger og så videre. Og jeg har vært så heldig å få tilbakemeldingen, det føler jeg selv, at selv om reaksjonene kan jo være sterke, man kan jo både få følelsesmessig utbrud, bli lei seg og gråte, kanskje bli sint og så videre. Man kan, for de reaksjonene de kommer, det menneskelig, men jeg har alltid fått tilbakemelding etterpå at jeg følte du ville meg vel. Og jeg tenker hvis vi mennesker hadde hatt den innstillingen til alle, uansett om de friends or foe, altså, jeg vil deg vel. Du passer kanskje ikke her. Vi har forskjellige politiske ståsteder, forskjellige meninger og sånt, men jeg vil deg vel. Jeg vil deg vel som menneske. Og det tror jeg en av de viktigste setninger som finnes, ikke bare i det hverdagslige språk oss imellom, men også i storpolitikken. Jeg tror noe av det som vanskeligst nå mellom Ukraina og Russland, mellom Israel og Hamas, det at de tror ikke om hverandre, at de vil hverandre vel. Og det jo dels med god begrunnelse, fordi man faktisk har vist at man vil ikke det. Men skal vi komme en skritt videre, så må man finne de rommene hvor representanter for begge sider kan møtes, og faktisk gi uttrykk for at vi vil den andre vel. Vi ønsker ikke å ødelegge flere på sikt. Vi ønsker at vi skal kunne leve sammen i fred. Der vi ikke nå. Og det grunnen til at vi trenger de militære virkemidlene som fredsforsker. Så ikke jeg pasifist. Jeg har til og med bakgrunn i forsvaret. Jeg pleier å si at jeg, som helt sant, jeg Fenrik, som jeg litt stolt av, for da jeg Fenrik Henrik. Så det rimer. Jeg ønsker ikke opprykt løytnant, men helt seriously, som det heter. Og nå kommer jeg jo bort til mikrofonen, så jeg håper ikke det skrapet på podcasten. Så tror jeg jo så veldig på og arbeide for rom hvor vi kan snakke om fred. Og hvis det en ting jeg vil si om vår verden i dag, så det at vi snakker for lite om fred. Og det sier jeg altså ikke som pasifist, ikke som en som mener at vi ikke skal støtte Ukraina, eller at Israel ikke har rett til å forsvare seg, men jeg tror vi snakker alt for lite om hvordan vi finner de fredelige løsningene. Tvert imot så leter vi hele tiden etter hvordan vi kan kjempe mer effektivt og forsvare oss mer effektivt militært. Og det håper jeg bare en liten del av kaken. Det vi virkelig må arbeide med er akkurat det vi snakker om nå. Skape de rommene hvor mennesker tenker at her vil den andre part meg vel. Det vanskelig, jeg skjønner jo det vanskelig når den ene har uttalt at jeg har lyst til å drepe deg. Ja, det helt riktig. Da, det er en tragisk situasjon, og da må man jo stille oppfølgingsspørsmålet. Hvem det som vil dette? Er det hele dette folket som vil det? Er vi i en eksistensiell gruppestrid med hverandre? Hvor vi kan ikke leve sammen fordi vi har forskjellige territoriale krav, forskjellige livssyn, eller kan vi faktisk klare å leve sammen og jeg synes jo at det som tross alt skjedde i det vestlige Europa etter den andre verdenskrig, hvor Frankrike og Tyskland etter to redselsfulle verdenskriger finner sammen i kull- og stålunionen og bygger et fredelig fellesskap, det jo et eksempel til etterfølgelse, og det noe vi må søke etter hele tiden. Mange sier jo da at det hva skal vi si, det næringsliv eller handel som bringer tidligere krigende parter sammen, at det virkemiddel. Det vel en utfordring. Det vel en utfordring når da det virkemidlet som blant annet Donald Trump har brukt, han bruker det også som et krigsmiddel. Da blir det enda mer krevende å bringe parter sammen. Jeg tror du har rett til, og jeg tror at næringslivets gjennomtenkning av hvilken rolle de kan spille i fredsbygging, det helt sentralt. Og så det ikke noen garantier der heller, fordi vi vet jo at det tysk næringsliv og tysk politikk prøvde i årevis overfor Russland var jo nettopp å bruke gulrot snarere enn pisk, samarbeid snarere enn konfrontasjon, handel snarere enn boykott. Og så viser det seg at det ble utnyttet av noen annen part. Så dette
blant de mest komplekse spørsmål som finnes. Men det man nok kan håpe på, det er at gjennom handel så gjør vi hverandre så gjensidig avhengige av hverandre. At det å skulle ødelegge dette gjennom væpnet konflikt, det vil koste alt for mye. Det er vel det som gjør at det er en fortsatt en et ekvilibrium mellom USA og Kina. Ja, det var akkurat det jeg hadde i tankene. Ja. Ikke sant? Det er jo et eksempel på at det vil koste for mye å skulle inngå i en stor konflikt. Men så viser det seg at det finnes ledere som Vladimir Putin, som i grunnen ikke bryr seg om det, for de har ideologiske eller nasjonalistiske mål som dessverre trumper det. Ja. Trumper, sa jeg nå, det hørte som Trump. Trumfer var det jeg mente, det gode. Men du vet, Trump betyr jo på engelsk en trumf. Ja. Ja, jeg vet det. Dessverre kan man si. Det er, dessverre, det er... Ja, jeg må jo si han... apropos Donald Trump, jeg vet ikke om jeg sa det sist, men han påvirker meg så mye at jeg sliter veldig med det. Når vi, da han var president, når jeg våknet om morgenen, det første jeg gjorde var å finne, hva har han gjort nå? Jeg har en sånn fascinasjon av å følge med, hvor gæren er han egentlig? Unnskyld uttrykket. Er det akkurat på samme måten? Akkurat på samme måte. Du tar ordet ut av munnen min. Det er nesten skremmende hvor avhengig vi ble av ham. Og nesten er han fortsatt, fordi nå er han jo tilbake i rampelyset. Og det er en slags fascinasjon av den typen man har når man ser på en ulykke. Ja. At det er litt, dette er helt forferdelig. But I cannot turn away. Og det er jo en reell fare, fordi dette er jo en som nå kan sette sitt preg på amerikansk politikk i 4 år til. Og når da den han har som sin motstander, en som ikke vil gi seg, selv om alle rundt ham må kunne se at du er ikke en fullgod presidentkandidat. I 9 av 10 amerikanske valg så ville nok jeg ha stemt demokratisk, og jeg har mer sympati med demokratiske partiet. Selv om jeg kaller meg moderat konservativ i Norge, så er det ofte sånn at vi som er litt på høyresiden i Norge, vi er litt på venstresiden i Amerika. Så, og jeg har også mye personlig sympati med Joe Biden, men han er ikke den riktige kandidaten nå, rett og slett fordi når du er blitt en snart 82, og det er tydelig at du er litt langsommere både fysisk og mentalt, så er ikke dette jobben å søke på. Du som da vet litt om å plukke ut folk til rett jobb, du ville nok si i jobbintervjuet, du, var kjempefint du søkte på jobben, jeg tror ikke du er rette mann for jobben, altså. Og så er vi også i en situasjon hvor han kan ende opp, veldig mye tyder opp det nå, som det ene av de to hovedalternativene i det amerikanske valget, og den andre er altså en som er en langt på vei kriminell, løgnaktig mann, som kan sette internasjonale samarbeidstraktater og avtaler og samarbeidsforhold i alvorlig fare, utover å nedbygge sin egen rettsstat. Er ikke noe god situasjon, er det da? Nei, ikke det helt tatt. Det er på det overordnede nivå, men dette drizzle down ut i befolkningen, denne adferden, dette ordskiftet som har blitt så stygt, manglende respekt, manglende nysgjerrighet. Det er jo det som bekymrer meg veldig med USA, som er så polarisert. Det er jo at det er jo ingen nysgjerrighet på hverandre. Jeg snakker jo om å være modig og nysgjerrig. Det er de to viktigste, hva skal vi si, egenskapene jeg tenker vi mennesker trenger for å møte alt som kommer. Men nysgjerrighet synes jeg er en mangelvare. Jeg er så enig. Altså, jeg kan jo gi en filmanbefaling til alle som er med på podcasten, og det er jo den norsk-pakistansk-afghanske filmskaperen, og hun arbeider mye både i Storbritannia og USA, Dia Khan. Og Dia Khan har jo laget filmer, hun var jo opprinnelig popstjerne hun, og var jo stor her i Norge som tenåring, og så har hun blitt da filmskaper, bodd lenge i Norge, vokste vel opp på Lambertseter og Tåsen, ikke sant? Så hun har jo ordentlig sånne norske røtter, og så er hun rett og slett internasjonal, og hun er en fantastisk dame i sin formidlingsglede over det å være nysgjerrig. Og hennes kanskje viktigste film er jo en sånn til Meeting the Enemy om White Power i USA, hvor hun rett og slett går ut til dem som er de aller mest aktive rasistene, de som leder lokale Ku Klux Klan-grupper, og går og sier, jeg har gjerne lyst til å høre hva du sier. Ikke ut fra en sånn, vi må høre begge sider av saken, og det kan jo være du har rett også, det er ikke det, men hun er rett og slett menneskelig nysgjerrig. De samtalene som hun får til, har jo resultert i at faktisk ganske mange av dem hun har snakket med, har snudd seg rundt. Ja. Og sagt at nå skjønte jeg, dette her holder ikke. Og jeg fikk lov til å lede et møte med Dia Khan i regi av Nobels Fredssenter, som vi hadde oppe i Colosseum Kino. Stappfull sal, hvor det var to stykker til stede, som selv var tidligere ledere i de mest rasistiske white nationalist-gruppene i USA.
Og sitte der sammen med dem og høre deres vitnesbyrd om at det som snudde dem rundt var at noen turte å være nysgjerrige på dem. Noen turte å snakke med dem. Mm. Men når vi tar for gitt at vi vet hvem den annen part er, og ikke minst vi regner med de er dumme, ja. Og noen ganger så er det kanskje en slags dumskap i det også, men vi må ikke slutte å være menneskelig nysgjerrige av den grunn. Nei, jeg tror den dagen nysgjerrigheten forsvinner, så forsvinner toleranse, det forsvinner kjærlighet, altså alt forsvinner egentlig med når nysgjerrighet forsvinner. For at, ikke sant, det å koeksistere, det er en krevende jobb, ikke sant? Bare se hvordan det er å ha et ekteskap. To mennesker som i utgangspunktet har funnet ut at man elsker hverandre, at man har felles verdier og ideer og så videre, og så skal man bo sammen, og så halvparten av ekteskap løses opp, og resten av halvparten krangler masse og har uenigheter og så videre. Det er kjempevanskelig bare for to individ, og så skal man da plutselig ha en hel befolkning, forskjellige kulturer, alt mulig. Det er vanskelig. Ja. Det er vanskelig, og så er det jo samtidig en enestående mulighet for å utvide seg selv gjennom at jeg blir noe mer gjennom det jeg lærer av andre. Og det er jo den, hva vil man kalle det på filosofisk språk, man vil si dialektikk, altså et ganske godt begrep, synes jeg, for det handler jo nettopp om den der bevegelsen. Og hvis man godtar at man skal være i bevegelse, og ekteskap er jo et godt eksempel, og det er mange ekteskap som ikke lykkes, men forhåpentlig er det jo slik at man underveis godtar at man forandres, og dermed så vokser man jo også, jeg er ikke den samme nå som jeg var for 30 år siden. Og den jeg gifte meg med, heller ikke den samme nå som hun var for 30 år siden. Jeg var veldig ung da jeg gifte meg, jeg håper det er det folk tenker nå. Du, verden, denne unge mannen, 30 år, hvordan er det mulig? Jeg er imponert. The gray hair, det er veldig lurt å gjøre som deg, bare ta bort håret, så er det ingen som ser at du begynner å trekke på hårene. Det var en god strategi bak det, faktisk. Ja, helt riktig. Så ser jeg jo at man da forhåpentlig også kan akseptere forandring, glede seg fra forandring, tenke utvidelse av horisont, og dermed gledes over at det er fint å leve sammen. Men det er vel kanskje noe av det vanskeligste som er. Altså, tenk på samfunn som utvikler seg videre gjennom tverrkulturelle møter. Mm. Det kan være helt fantastisk, fordi man lærer nye ting av hverandre. Samfunnet blir bokstavlig og billedlig mer fargerikt. Mm. Og så ser vi at det er ikke så enkelt heller. Nei. Fordi det kan være forskjellige måter å leve på, som ikke så lett klarer å leve side om side. Eller hvor de som er mest innstillt på konflikt, er de som roper høyest, og dermed får mest oppmerksomhet. Ikke sant? Det er akkurat det. Og da, og nysgjerrigheten drukner i det. Jeg tror det. Jeg har fått lov til å være med på noe veldig fint de siste årene som illustrerer det vi snakker om nå ganske godt. Og det er forstått litt fint å snakke om akkurat nå, fordi det er et eksempel på å være litt modig også, for jeg minner om at dette er en oppgave jeg påtok meg som var ganske vanskelig. Men det var ute i Bærum, hvor det var et terrorangrep den 10. august i 2019, hvor en ung gutt tok livet av søsteren sin, som var adoptert. Og så reiste til en moské fordi han ønsket å drepe mennesker der. Han skulle komme rasekrigen i forveien. Han skulle vise hvor viktig det er. Altså han var blitt i realiteten hjernevasket, denne unge mannen, denne unge sårbare mannen, var blitt hjernevasket av redselsfulle ideer om ondskap og et hvitt Europa. Og det resulterte jo i at han ble jo overmannet i moskéen. Han hadde noen tidligere sikkerhetsvakter som klarte å ta ham, så det ble ikke noen han klarte å drepe der. Han sitter nå i fengsel. Poenget er at denne moskéen, Al-Nur-moskéen, de reagerte umiddelbart for å strekke ut hånden til resten av Bærum-samfunnet, og ikke minst strekke ut hånden til familien til gjerningsmannen og hun som var blitt drept. Og det skapte grunnlaget for en stiftelse som i dag driver et minne- og læringssenter i moskéen, åpent for hele kommunen, for her skal vi snakke om ekstremisme og rasisme. Og de spurte meg da om jeg ville sitte i styret der, nå er jeg styreleder for den stiftelsen. Og det var krevende fordi jeg så at dette er en utrolig vanskelig situasjon å ta utgangspunkt. Det er mange sårbare mennesker, ikke minst familien, til den som gjorde det og som den som ble drept. Og selvsagt moskéen selv som skal finne sitt rom i en tid hvor det er mye islamofobi og andre former for frykt for hverandre. Vi ser voksne antisemitisme i samfunnet. Men de har også turt å si det. Dette skal vi snakke sammen om. Vi skal skape et felles rom hvor vi kan snakke sammen om dette og ikke være redde for å snakke om det. Og det har vært utrolig å oppleve, altså, for det har faktisk funket. Men hva er det, hva er nøkkelen, altså hvordan klarer man å fjerne denne frykten? Jeg tror det er flere ting, og det vet jo du veldig godt også fra din egen virksomhet, for det er noe av det samme vi gjør her, nemlig å skape det gode rommet. Rent fysisk. Mm. Dette er et rom det ikke er farlig å være i. Mm. Og det vi fikk hjelp av... Psykologisk trygghet. Ja, ikke sant? Vi fikk hjelp av Atle Aas, som også var arkitekt for Utøya. Senteret der etter angrepet. Han hjalp oss med å skape dette rommet med en dialogsirkel, lyst,
og samtidig et minne om noe vondt. Og den opplevelsen å komme inn i et rom hvor, som vi snakket om i sted, her vil andre deg vel, det tror jeg er noe av nøkkelen. Og så tror jeg nettopp det er hvem som var initiativtakeren. Det at moskeen selv sier, vi lever i fred med hverandre. Vi er blitt angrepet, vi kunne blitt redde, vi kunne lukte oss inne, vi kunne blitt sinte. Vi kunne sagt, hva er dette forferdelige samfunnet som angriper oss? Men i stedet for sier de, vi er en del av Bærum-samfunnet. Mm. Vi er en del av det norske samfunnet. Vi vil være med og hjelpe og skape en dialog om hvordan vi skaper et bedre norsk samfunn. Det tror jeg er noe av nøkkelen. Jeg synes det er helt nydelig. Men det bringer meg jo egentlig litt over til liksom politikken. En av de tingene som frustrerer på en måte med politikken, men det er også på politikkens natur, det er at politiske partier, de skal fremme det som skiller dem fra de andre partiene. Så det eneste som er fokus på utad i det offentlige rom, det er uenighetene våre. Det er ikke det vi er enige om. Selv om de bak på kammeret, 90% av tilfellene, så finner de kompromisser og sånt. Men det holdes bort fra offentligheten på en måte, fordi det tiltrekker jo ikke følgere, nye medlemmer og så videre. Så hele fokuset er på å være uenig og skape uenighet og bygge konflikt på en måte. Og jeg kan skjønne at du kan få gode diskusjoner av det, men hadde man kunnet klart å få det til å bli mer jeg vil deg vel i bunn? Ja. Og jeg tror ikke det er umulig. Og jeg tror vi har mange eksempler i norsk politikk på at det går an. Ja. Jeg vokste selv opp med en politiker. Og min far var veldig godt likt på tvers av partier. Ja. Men samtidig så var han jo kjent for å være en ganske retorisk, finslepen politiker. Og som i debatt med Einar Førde eller Gro Harlem Brundtland kunne bruke ganske skarpe talemåter, ikke uvennlig, aldri uvennlig, men som fikk frem uenighet. Og samtidig var han så opptatt av at når TV-kameraene er skrudda, så skal vi jobbe godt sammen. Gjerne når det er TV-kameraer på også, og da må du være vennlig og kunne bruke humor, men ikke minst i de rommene hvor vi skal ta avgjørelser. Og en av de tingene han gjorde som gjorde veldig inntrykk på meg som guttunge, det var det at han inviterte mennesker hjem til seg, gjerne hvis han var leder eller nestleder av en stortingskomité, så var det middag hjemme hos oss, og da var jeg som 13-14-åring fikk lov til å være serveringspersonale. Det var veldig gøy da. Litt rundt bordet der satt Gunnar Berg, og der satt Carl I. Hagen, og der satt Per Klepp, og der satt Kjell Magne Bondevik, ikke sant, hjemme hos oss. Og så spiste alle middag sammen, og da er du flue på veggen, og du står på kjøkkenet og hører på tallene de holder, og så ser jeg hvilket vennskap de hadde. Hvilken pris de satte på hverandre. Og det har nok kjennetegnet mye av norsk politikk på sitt beste, og jeg tror i stor grad det er der ennå. Så får man ikke alltid det inntrykket, nettopp av den grunn du sier, at i det offentlige så skal man vise forskjell, og det kan være en svakhet for politikken, men det er også nødvendig for at mennesker skal vite hvorfor skal jeg sammen på dette i stedet for det. Men det å samtidig dyrke dette fellesskapet, og derfor tror jeg du er inne på noe viktig retorisk, for samtidig som man skal bruke retorikk til å få frem uenighet, skal man også bruke det til å lytte, til å gi poenger til den annen part. Jeg husker jeg hørte for noen år siden, det gjorde inntrykk på meg, det er bare ett av mange eksempler, men jeg husker det fordi jeg synes det var så fint gjort. Det var Ine Eriksen Søreide, da hun var forsvarsminister, så var hun på åpningen av et nytt anlegg. Og dette var stas, og det var noe man hadde ventet lenge på, og det var klipping av snorer, og det var gratulerer, og det var klapp. Og da ble det første hun sa var, jeg vil gjerne minne på om at min forgjenger, forsvarsminister Anne-Grete Strøm-Eriksen, skal ha mye av æren for dette, for mye av dette ble forberedt under den forrige regjeringen. Tenkte jeg, så fint at du startet med det. For det første er det generøst, for det andre tror jeg ikke du mister en eneste stemme på det. Og så er det en sannhet, nemlig at vi har en kontinuitet som er veldig fin. Og så vet jeg da tilfeldigvis at både Anne-Grete Strøm-Eriksen og Ine Eriksen Søreide er rett og slett fine mennesker som respekterer hverandre, og så viser de det frem for andre. Eller en annen som jeg kjenner litt, det er ikke for å trekke frem høyrepolitiker, for jeg kjenner politikere i alle partier, og han er ikke engang med i Høyre lenger, fordi han har blitt journalist og redaktør, og dermed skal være mer uavhengig. Men Torbjørn Røe Isaksen, han synes jeg var veldig flink som politiker til nettopp å være åpen og rolig i debatter. Gjerne lytte til den annen og si, du, det der var et godt poeng. Så jeg sa det til ham da, for han var ofte på Politisk kvarter. Og da svarte han at, ja, men det er fordi jeg ikke får tid til å forberede meg om morgenen, for jeg har småbarn hjemme. Så når jeg kommer i studio, er det liksom, hva i all verden skal vi diskutere i dag? For jeg bare kommer løpende inn, for det er så mye å gjøre gjennom morgenen. Og etter det så har jeg laget som en sånn tommelfingerregel til politikere jeg kjenner. Ikke forbered deg for mye. Saken kan du godt nok allikevel. Det helt konkret skal du ikke forberede deg for mye til, for da har du ikke bestemt deg på forhånd for hva du skal si. Og da kan du være at du i debatt med den SV-eren sier, du,
Det var grunnen et godt poeng, og det der jeg enig i, men så det mulig vi må stille noen andre spørsmål, og det gjør det mer tilfredsstillende for den som hører på. Du kan fortsatt ha forskjeller, fortsatt ha uenigheter, fortsatt ha ramsalte debatter, men med den åpenheten hvor den som lytter merker at du lytter. Mm. Og, dette har vært et savn for meg som, å lytte til politikere som jeg synes lite rause til å kunne si, der synes jeg du hadde et godt poeng. Jeg tenker at de politikerne som sier det overfor sin motpart, de taper absolutt ikke. Tvert imot, de vinner på det. Yeah. Fordi det er noe med, det er noe med en raushet, det er noe med å sette pris på andre mennesker selv om man er uenig. Og når folk som man er uenig med sier noe du er enig i, ja, så anerkjenn det. Det er helt riktig, og der er det jo en stor utfordring i internasjonal politikk. For det er en berømt statsviter som heter Olav Weber som lagde begrepet securitization når saker blir gjort om til sikkerhetspolitikk, slik at det er farlig å gå utenfor dette, si det, prøve på det, for da kan vi sette vår egen sikkerhet i fare, så tør man ikke å være mer åpen og raus. Men det jo en israelsk leder burde si, og som jo Shimon Peres sa, og Yitzhak Rabin sa, og tross alt mange sa i sin tid, det er å si, for bare å parafrasere det og gjøre det enkelt, men si til den palestinske siden, dere har veldig mange viktige poenger. Vi kom faktisk inn her på 1940-tallet og tok en del av territorium, som gjør at dere ikke vet hvor dere skal bo. Og vi tror det er helt riktig at vi trenger å behandle dere på en måte som skaper sikkerhet. Så er vi veldig uenige i strategien som Fatah bruker. Vi er veldig uenige i og skremt av det Hamas gjør. Vi tar sterk avstand fra terrorisme. Vi må til og med bruke væpnet makt for å forsvare oss selv. Men vi mener samtidig at dere har også noen poenger i dette. Det er ikke sånn at vi står for det rette og dere står for det gale 100%. Nei, her er det faktisk viktige poenger på begge sider. En Benjamin Netanyahu sier aldri det. Og så vil han si at ja, men det kan jeg ikke si. For da høres det som jeg gir at Hamas et poeng. Men jeg vil jo si at det er nettopp det du trenger å si. Fordi det du gjør er jo i realiteten å snakke til millioner av palestinere og deres støttespillere verden over. Og til dem kan du si, jeg vet at denne siden har flere saker. Mm. Og i det øyeblikk man blir livredd for det, så kjører det seg også fatt i konflikt. Så kan man selv si at noen ganger har man ikke det gode poeng. Man skal være forsiktig med det også. For noen ganger har ikke, man kan ikke si, ja, ja, Hitler, du har nå et poeng. Det er nå dere av Sudetenland som er ditt. Eller, ja, ja, Putin, du har jo litt rett. Men på den andre siden, å forsøke å forstå hva det er som driver den typen nasjonalisme. Og der har for så vidt Putin et eksempel. For samtidig som jeg har null sympati med Putins beskrivelse av NATO, beskrivelse av trusselen vi har stått overfor, nazismen i Ukraina og andre ting som han snakker om, så må vi samtidig spørre, hvor kommer dette fra? Altså, hva er det som driver denne type defensiv frykt, som er blitt til offensiv makt, fra Russlands side? De spørsmålene må vi stille oss, akkurat som i USA, kan ha null sympati med Trump, men er nødt til å ha sympati med dem som stemmer på ham, og spørre, hvorfor mener dere dette? Hva er det som er grunnen til? Og da er vi tilbake til ditt viktige poeng, nysgjerrighet. Må lytte. Lytte og være nysgjerrig. Må lytte og nysgjerrig, det er de viktigste egenskapene, tror jeg, som er nødvendige for at vi som art skal kunne klare å leve sammen på ja. Tvers av det. Men en av de tingene som bekymrer meg mye, det er jo, nå så jeg her senest i går, var det vel, på VG, at Støre, han legger ut noe ting i sosiale medier, positive ting, familien, han har på skitur, eller han har gjort et eller annet, og så får han altså enormt motbør i sosiale medier og kommentarer. Altså hat, beskrivelser og så videre. Det virker som han nesten ikke kan gjøre noe som helst. Han virker som om han har noe handlingsrom i det hele tatt. Det er ingen som har noen nysgjerrighet lenger overfor han. Det er bare liksom veldig polarisert og veldig hardt ordskifte. Hva tenker du om det? Jeg synes det er tragisk. Ja. Det er jo et tegn på en mangel på folkeskikk. Hvis jeg får lov til å bruke et gammelmodig begrep. Det er et veldig godt ord. Og så er det i tillegg ekstra tragisk, fordi hvem er Jonas Gahr Støre? Jo, han er, tror jeg vi alle kan være enige om, et menneske som ønsker å gjøre noe godt for landet. Skal man være uenig med politikken, han selv mener han ikke er en sterk nok statsminister. Det er mange sånne ting man kan mene. Men jeg tror det er ingen som vil mene at Jonas Gahr Støre er et ondskapsfullt menneske, en som forsøker å ødelegge for andre. Jeg kjenner ham ikke godt, men jeg kjenner ham godt nok til å kunne si, og kjenner ikke minst mange som kjenner ham. Jeg kunne kjøpt bruktbil usett av Jonas Gahr Støre. For han er et menneske som virkelig ønsker å gjøre noe godt for andre, og gjøre jobben sin ordentlig.
man gjerne være kritisk i politikken, men da er det veldig farlig å skulle legge ham for hat. Altså hvis du kan legge ham for hat, hvis du kan skjelle ut en mann som forteller at han er glad for at han har fått barnebarn, da er det noe alvorlig gærent med debattkulturen. Og det som er litt skummelt i vår tid er jo at den debattkulturen sprer seg så raskt, for jeg sier jo ikke at det er enestående for vår tid at vi har en tøff debattkultur. Det har man hatt mange ganger tidligere i historien også, og en uanstendig debattkultur. Det har sikkert vært verre til andre tider enn det har vært i dag, men i dag så sprer den seg så utrolig fort gjennom det fenomen som sosiale medier er. Og jeg tenker jo nok en gang kan det høres utrolig gammeldags ut, men hvis jeg traff en av dem som hadde skrevet noe sånt, og jeg så akkurat disse tingene om barnebarnbildet, så vil jeg bare si skam deg. Skam deg, sånn sier du bare ikke. Og dessuten er det en manglende forståelse for sjanger. For noen ganger så er man i situasjoner hvor hele meningen er at man skal være litt hard mot hverandre. For eksempel en politisk debatt om Gaza eller pensjonssystemet. Men vi kan ikke ha sånne rom hele tiden. Det må finnes andre rom hvor vi snakker vennlig til hverandre. Det er jo noe av oljen i maskineriet. Og da vil jeg mene at det er en klassiker. Bilde av barn og barnebarn. Eller i dag skal jeg faktisk på skitur. Og så vil jeg jo legge til at i det konkrete som skrives, nemlig at du må holde på å jobbe i stedet for. Ja. Folk som tar seg en liten lur av og til, som går på skitur og som kleder seg med barna sine, er mye bedre i stand til å jobbe enn de som aldri gjør det. Så dette er common sense, men det er som et gammelt ordtak sier, common sense is not so common. Nei. Sunn fornuft er ikke så utbredt som man skulle tro. Ikke lenger. Eller håpe. Ja, ja. Nei, det er en krevende... Men han som menneske, jeg fikk ikke, da vi møtte han oppe, jeg fikk egentlig ikke spurt, jeg skulle gjerne ha spurt han hvordan det er å stå i det han har stått i. Altså, jeg tror mange mindre personer enn han, nei, større personer enn han, nei, jeg vet ikke hvilket uttrykk er det, som hadde gått til grunne. Altså, han må jo ha ganske stål i seg. Ja, han har det. Jeg tror at det som driver ham er troen på at han er med på noe han selv mener er viktig. Ikke minst i internasjonal politikk. Vi skal huske at Jonas Gahr Støre er jo ikke minst en utenrikspolitiker, en som tenker samfunnssikkerhet, en som tenker de store linjer. Og han tror nok oppriktig at han kan gjøre noe i en sånn type situasjon. Gaza, Ukraina, trusselen mot Norge. Han kan være med å gjøre noe med det, og så står han i det. Og så er han i tillegg et menneske som er opptatt av andre mennesker. Det er i hvert fall min erfaring med ham, og det du viste var at vi var sammen på noe som heter Harstad-konferansen. Det var kjempegøy å være sammen på, ikke minst å være sammen med deg. Og det var før stormen kom. Ja. Så det var trygt å være i Harstad da. Og flotte mennesker hele veien, de som arrangerte, det var storartede folk. Men da var jo han der, og vi fikk sjansen å være sammen med ham om morgenen til å spise frokost og treffe ham. Og da merker jeg at han har den evnen til å snakke med den han snakker med. Og han kjenner meg litt fra før, så kjenner han broren min litt, for broren min har jobbet i byråkrati i UD, så han kjenner ham derfra. Og da tenker jeg, for Jonas Gahr Støre, jeg er en av 10.000 mennesker han treffer. Og likevel så forbinder han umiddelbart noe med det. Barnebarnet hans har vært på besøk hos søndagsskolen hos oss, og da spør han om det med en gang. Så driver du enda med søndagsskole i Fagerborg kirke, og så fortalte han, han hadde så morsomt møte siste uke, for da han vært på møte med pres i den norske kirke, og biskoppen i den katolske kirke, og så sa han, Henrik, jeg har jo lyst til å fortelle deg litt om hva vi opplevde. Tenker jeg, du, det er et fint menneske, for han tar utgangspunkt i dette andre mennesket han treffer, ja. Og tenker, hva kan vedkommende være interessert i at jeg forteller om? Og det skulle jeg ønske at folk så mer av, og jeg representerer den som ikke stemmer på partiet til Jonas, men jeg ønsker ham så inderlig godt for det han gjør. Og så kan vi begynne å kritisere politikk. Eller så kan vi si at han ikke har vært en sterk nok leder for den regjeringen. Det er helt greit. Men det er et godt gammelt uttrykk. Nesten en klisjé, men det er noe sant. Ta ballen og ikke mannen. Ja. Det er jo nesten glemt. Vi brukte... Når jeg jobbet i Orkla, så var uttrykket det at det var sak og ikke person, det var alltid det, ikke sant? Sak og ikke person. Det var utrolig viktig når vi diskuterte, hold det til sak og ikke person. Ikke bli for personlig. Utgjør hele forskjellen for et godt debattklima, men også for det vi nå har snakket om, og som jeg håper at de som er med på podcasten kan gjennomtenke litt, nemlig hvordan skaper vi de gode rommene, hvor folk når de kommer inn der tenker at, her kan jeg senke skuldrene. Her var det fint å være, så fint at jeg fikk lov til å være sammen med deg, ikke sant? Den type tanke, og særlig et samfunn hvor mange føler seg på utsiden, hvor mange unge mennesker sliter med sin mentale helse fordi de lurer på hvor de hører hjemme,
så er det det viktigste vi kan gjøre. Jeg bare la meg gi et eksempel. Jeg var med på et seminar om dagen hvor temaet var kunstig intelligens. Og kunstig intelligens, hvordan det skal reguleres, og det var både militær og sivil sammenheng. Og det massevis av diskusjoner. Har EU laget gode reguleringer nå? Hva slags lover skal vi ha? Men da sa jeg noe som jeg virkelig tror oppriktig, og det der et kjempeviktig spørsmål. Jeg ikke jurist, så jeg kan ikke svare fullt ut på det, men jeg vet at her må vi også ha juridiske rammeverk. Vi har rammeverk for hva lov, hva ikke lov, hvordan bruker vi denne teknologien. Men jeg tror den viktigste ting vi kan gjøre, det anti-mobbearbeid i barnehager og skoler. Det tror jeg for den videre utviklingen av hvordan vi bruker kunstig intelligens, hvordan vi møter manipulering, ekstreme bevegelser, som jeg sa opp i Harstad, det er noe engang slik at hvis vi får en ny Adolf Hitler i dag, så vil han ha tilgang til bio- og genteknologi som er hypermoderne. Han vil ha tilgang til moderne kommunikasjonsteknologi. Han vil ha tilgang til kunstig intelligens. Det er ganske farlig. Hvordan skal vi møte det kritisk på en måte som gjør at samfunnet ikke faller sammen? Jo, det er et samfunn hvor mennesker vil hverandre vel, snakker ordentlig med hverandre, føler seg inkludert, opplever at dette samfunnet har lyst til å være del av og være inkludert i og forsvare. Det utgjør forskjell. Helt enig, men jeg har et spørsmål her, for en ting som påvirker veldig mye av dette her, det er jo religion. Hvordan vi møter andre mennesker. Og jeg har, og dette vil jeg veldig gjerne snakke med deg om, som er filosof. Er religion bra, eller er religion dårlig? For, det er kanskje et dårlig stilt spørsmål, men er det en positiv ting for menneskeheten, eller er det en negativ ting for menneskeheten? For vi ser jo at religion har blitt brukt i begge, til begge deler, til å begå skikkelig forferdelige overgrep og til å samle mennesker. For det første er det et veldig godt spørsmål. Det er det ingen tvil om. Og det er fordi religion er en veldig sterk kraft, både i det enkelte menneske og i verden. Så kan man selvsagt si at ja, men religion og tro og livssyn, det er der uansett. Så en tanke om at ja, men verden hadde vært bedre hvis vi ikke hadde det, eller verden hadde vært bedre hvis vi hadde hatt mye av det, eller noe helt annet av det, her må vi være rett og slett realistisk og ta utgangspunkt i det som faktisk eksisterer. Og hvis vi nå regner med ut fra det vi vet om menneskehetens historie, at det har eksistert homo sapiens på jorden i 300,000 til 400,000 år, og andre homoformer i noe lenger enn det, så har det vært slik at gjennom store deler av den historien, så har de forholdt seg til tanken om at vi er ikke vår egen årsak. Det finnes noen årsaker utenfor oss. Det finnes noe vi skal forholde oss til som er større enn oss. Mm. Og det er ikke noen uvitenskapelig tanke. Det kan eksistere side opp side med vitenskapen. Det finnes fremtredende naturvitere den dag i dag som har en religiøs tro. Nettopp fordi dette er en måte å tolke det å være menneske på. Og det kan vi ikke bare avskaffe. Nei, vi hadde klart oss bedre uten. Nei, sånn er mennesker. Og noen av oss vil jo si at det har nettopp en del å gjøre at virkeligheten er også en del av noe større. Det er faktisk slik at det er en helt naturlig og rasjonell måte å forholde seg til virkeligheten på. Men da kommer vi tilbake til religionen i institusjonell forstand. Hvordan vi organiserer oss, hvordan vi utøver dette, kirker og andre samfunn, liturgier og dogmatikker og alt mulig sånt noe. Og da vet vi at dette er en type institusjoner og bevegelser som kan brukes til å skape front mot andre, og som ikke minst kan brukes til å motivere konflikt. Og samtidig vet vi at dette kan være noen av de sterkeste kreftene som finnes for å fremelske det absolutt beste mennesket. Mm. Og hvis vi nå tar da en grunnleggende tanke som ligger til grunn ikke minst for den moderne tanke om menneskerettighetene, som ligger i selve premissene for menneskerettighetene, så er det, det at faktisk det å være menneske betyr at du har verdi. Hvert eneste menneske, uansett hvem du er. Mm. Det er ikke noen som har det, det er ikke de hvite grekerne som har det. Alle mennesker har det i seg. Så er jo det en tanke som er utenkelig uten å forstå den religiøse bakgrunnen. For dette kommer faktisk fra et sted. Det kommer fra en måte å tenke på som vi forbinder med den jødisk-kristne tenkning. Jeg sier ikke at det ikke dermed også kan finnes andre steder, men det er der det sies første gang. Og det er en utrolig radikal tanke. Bare det faktum at Jesus sier, la de små barna komme til meg i en kultur hvor barn egentlig ikke betydde noe særlig, hvor barndom ikke hadde noen verdi i seg selv, hvor barn, det var noe der mens du var når du ventet på å bli voksen, og da skal vi sørge for at vi gjør deg voksen så fort som mulig, og hvis du i tillegg er mann og borger og kan kjempe eller være politiker, da betyr det noe. Så plutselig så tar han de som er helt utenfor. Så tar du menneske, kvinnen fra Samaria som er grepet i ekteskapsbrudd, og sier at du er innehaver av Guds rike. Utrolig radikal tanke. I dag tar vi den litt sånn for gitt, og så sier mange at ja, det var verre før, for da var det så mye religion som skilte noen folk, men nå har vi liksom, nå skjønner vi, nå som vi har hatt opplysningstid og fornuft, så skjønner vi det. Nei, det er der den tanken kommer fra. Også veldig mye moderne tenkning om fornuft, det at vi kan utforme og utforske verden. At vi faktisk kan drive naturvitenskap, er jo faktisk en tanke med sine røtter i en tanke om at verden er rasjonell.
skapt. Det er mulig å skjønne den. Så det jeg nå sier er, veldig mye av det vi forbinder med det mest positive ved menneskelig samkvem, respekt for menneskerettigheter, menneskeverd, utforsking av verden, vitenskap, kommer faktisk også fra et religiøst jordsmonn. Hvis jeg går helt konkret i vår tid da, så vil jeg se at rundt meg ser jeg, både i kirkelige sammenhenger jeg selv er med i, men også når jeg arbeider med mennesker rundt i verden, hvor utrolig viktig som motivasjonskraft troen på det guddommelige mennesket er. Og når jeg nå sitter vi da i et podcaststudio på Grand Hotel, det er jo kjempefint da. Her fikk jeg lov til å være med i 6 år i enorm ydmykhet i den norske Nobelkomiteen. Det var ikke her vi satt av, men det var her vi delte ut prisen. Eller snarere, vi delte den ut i rådhus, men vi hadde festligheten her. Og da fikk jeg treffe et menneske som Denis Mukwege, den kongolesiske legen som er kanskje verdens fremste stemme mot seksualisert vold i krig, for kvinners rettigheter i krig, har gjort et utrolig arbeid for å løfte de mest ødelagte kvinner opp. Høre hans motivasjon drevet frem av hans tro, hans oppriktige tro på at det har vært eneste menneske ligger noe guddommelig og villet. Hvis jeg skal komme og si til Denis Mukwege, du, det er religion, det er bare konflikt og elendighet, du kan ikke bare legge bort det, så blir det bra. Så jeg tror han ville spørre, what are you talking about? Det er jo dette som driver meg, eller for å ta et annet eksempel som jeg synes er veldig godt, så man hører jo av og til, ja, men ikke blande inn religion da, for det bare skaper problemer og konflikt. Så kan du tenke deg at du skulle gå til Martin Luther King Jr., som for øvrig også fikk Nobels fredspris, men litt før vår tid, og så skulle du si til ham, du, nå skal du holde denne store talen i Washington om likhet og borgerrettigheter, men legg bort det der religiøse greina. Ikke bruk sånn der religiøs språkansk om Bibelen, og snakk ordentlig og liksom fornuftsrelatert. Hva ville vært en av den talen da? Det ville ikke vært mye. Den er jo drevet frem av hele hans person, for det han trodde på, det han var en del av det språket han brukte. Og det har jeg bare fått økende respekt for, den viktigheten det kan ha, både som tolkning av virkeligheten, er et språk for å forstå virkeligheten, som jeg tror kan eksistere side om side med naturvitenskap og evolusjon og alt som er, men også som en motivasjon for å handle. Men, som du sier, det kan også være en motivasjon til det mest redselsfulle, fordi man ser på det andre mennesket som en som er motstander av oss, utenfor den rette tro, og vet ikke om den skal ødelegges. Så at det trengs mye religionskritikk også, det er det ingen tvil om. Ricky Gervais, vet du hvem, kjenner du han? Nei, gi meg noen... Han er stand-up-komiker fra England. Han har også laget en serie som er fantastisk, som heter Afterlife. Ja. Jo, den har jeg hørt om. Ja. Den anbefaler jeg deg å se, for den er nydelig. Ja. Og han er jo stand-up-komiker, og han er rivende smart, og han er jo... Han gjør narr av det han sier der. Det er 3000 religioner på denne planeten, og... Hvordan kan du vite at din religion, du hadde flaks da, at det var akkurat din religion som ble den rette, av de 3000. Du har tenkt på alle andre som ikke var så heldige å vokse opp med akkurat din religion. Nei. Og da er det en annen måte å forstå akkurat det på, er jo å si at religioner er jo livstolkninger. Ja, de er jo tolkninger av det å være menneske. Og da kan det være noen tolkninger som er mer avanserte enn andre, som kommer nærmere en riktig forståelse av hva det vil si å være menneske, som kanskje vil en religiøs person si faktisk er basert på en åpenbaring, altså en innsikt i noe ved dette livsmangfold og dette mysteriet som vi er en del av, og som derfor er riktig i den forstanden. Men den tolkningen som da går et skritt videre og sier at dermed så er alle andre feilaktige, eller de er lurt, det er en veldig farlig holdning, og det er noen som sier at det er en sånn postmoderne måte å forstå religion på. Den måten å forstå religion på ligger jo dypt også i den kristne teologien, helt tilbake til tidlig tid, nemlig den ydmykheten for at dette er livstolkning hvor vi sitter ikke med løsningen. Eller som min venn Trond Bakkevik, tidligere prost i den norske kirke og en meget klok mann, han sier at den sentrale ting i min tro, det er å huske at jeg ikke er Gud. Nei, og den ydmykheten som ligger i det, og den tror jeg kan kombineres utmerket godt med en kristen tro. Men den skal altså ha respekt for menneskene, respekt for mangfold, og respekt for at mennesker selvsagt tolker virkeligheten forskjellig. Og hvis jeg levde i et nomadesamfunn for 4000 år siden, så ville min religiøse livsutøvelse vært helt annerledes enn den som er i dag. Det ville, ja. Men du og din kone skal på en spennende reise dere nå. Ja, det skal vi faktisk. Det er jo neppe så veldig interessant for så mange andre enn oss på en måte, men samtidig så er det fint å fortelle om, fordi det vi ønsker å gjøre er noe som vi har latt oss inspirere andre til å gjøre, og det er å gi bort en del av tiden vår. Altså, det gjør jo mennesker jevnlig, men jeg har snakket med mennesker som har tatt et halvt år eller 1 år eller 2 år i utlandet og arbeidet for
fredskorps, veldedige organisasjoner, gi bort tid for rett og slett å gjøre noe hands on der ute. Og jeg er så heldig at jeg har fått være med i noen filantropiske og veldedige stiftelser, og gjennom det så ble den tanken styrket opp både kona mi og meg, at nå gjør vi snart det. Nå bare reiser vi ut, og så ser vi om vi kan finne noe som kan gjøre dette meningsfylt. Vi kan faktisk bidra med noe, det kan organiseres ordentlig. Det er ikke bare sånn, har koffert, nå drar vi, så ser vi hva som skjer. Så vi skal arbeide sammen med noen ordentlig gode stiftelser og folk der ute. Så vi skal ha base på Sri Lanka, i rett syd for Colombo, hvor vi gjennom en veldedig stiftelse jeg sitter i styret for, har gitt ganske mye penger til en del skoleprosjekter som hjelper de i samfunnet som faller aller mest utenfor. Mm. De som tilhører realiteten, det man kan kalle kasteløse samfunn. Nå er det ikke noe offisielt kastesystem på Sri Lanka, men uoffisielt så finnes det, vet du, hvem som er innenfor og hvem som er utenfor. Og hjelper dem til å få utdannelse, hjelper til med å skaffe stipendier til å gå på skole. Så vi skal jobbe sammen med en del av de prosjektene, forsøke å arbeide både med konkret undervisning og strategi, og skal vi reise rundt med det som base og besøke en del andre prosjekter vi er med på, støtte blant annet i Nepal og Kenya og Uganda, og lære mer, se det på nært hold, og rett og slett gi bort litt av tiden. Og vi fant ut at hvis vi ikke gjør det nå, når vi er sånn i siste alder av 50-årene, så kan det jo være om 15 år vi sier, du, dette burde vi ha gjort, men nei, nei, nå orker vi ikke det. Så det føltes som riktig tid å gjøre det. Ja, veldig. Nei, hvis det er på en bucketlist, så må man gjøre det. Ja, jeg er helt riktig. Det er litt ennå. Jeg er nok en person som gjennom årene har utsatt litt for mange sånne ting, og tenkt, hadde det ikke vært fint en gang å gjøre, og så kan man si, jeg er privilegiert som har muligheten til å gjøre det. Det er jeg klar over, for det koster jo, ikke sant? Plutselig må jeg ta permisjon og tjener ikke noe særlig penger på det, og må ta opp litt lån for å gjøre det, men vi har det tross alt greit nok til at vi kan gjøre det. Så i fjor så tok jeg et halvår i USA, og rett og slett tok et undervisningssemester på et universitet som spurte om jeg hadde lyst til å komme, og det var sånn, jo, det er jo hyggelig at vi spør, men det er jo vanskelig å få til det. Men så tenkte jeg, nei, nå gjør jeg det, og kona mi sa, dra og gjør det, kan du gjøre det, nå er barna voksne, og gjør det. Og det var sånn jeg merket etterpå, jeg var glad for at jeg gjorde det. Lærte meg, jeg traff noen andre mennesker, jeg gjorde noe helt annet. Litt ut av komfortzonen, det er mange ting som er mye mer ut av komfortzonen enn de tingene jeg gjør der, men likevel, jeg har så mye å gjøre her hjemme, så mange ting jeg kan holde med, at jeg kunne i realiteten bare gå langs den slagende landeveien hele tiden, jeg. Ikke sant, akkurat. Gjøre akkurat de samme tingene, eventuelt litt nye ting, men i en kjent setting. Og nå tenkte jeg, nei, nå tar jeg et par år av livet mitt. Jeg gjør noe helt annet. Det er deilig. Jeg synes det står veldig respekt av det, og det er jo veldig mange som har lyst til å gjøre slike ting, gjøre andre ting i livet, men så er hverdagen går rundt, og de finner aldri riktig tidspunkt, fordi da er det foreldrene, må du passe på foreldrene, eller så må du passe på barna, eller så er du i karrierestart, eller så har du ikke økonomi, eller, ikke sant? Men jeg ble inspirert av en, jeg husker ikke hva han heter nå, en, da han var 15 år, så lagde han seg en bucket list med 115 ting han hadde lyst til å gjøre i livet, og det var ikke noen små ting, altså. Han skulle på Mount Everest, og han skulle seile Amazonas og Nilen hele, og gå kinesiske mur, han skulle lese alt av Shakespeare, han skulle gjøre absolutt, altså. Han var 15 år. Og så da han var 59, ble han intervjuet, 59 år, og da hadde han, den listen økte cirka 130, så hadde han gjort 110. Fantastisk. Og så spurte de, hva er det, hvorfor har du klart det? Vi alle har jo bucketlist, vi alle har jo lyst til å gjøre ting, alle drømmer om å dra jorda rundt, eller dra på safari, eller hva det måtte være. Hva er nøkkelen for å få dette til? Og da sa han det at, jeg satt en tidsfrist. Ikke når han var 15 år på alt sammen, men han plukket ut 2-3 ting av gangen, og så satt han en tidsfrist. Så sa jeg, innen da, så skal jeg ha gjort det. Og så jobbet han målrettet på det. Ferdig med det, check. Og så tok han noen nye ting, og så gikk han igjennom. Så fikk han altså gjort alle disse tingene i løpet av livet sitt, fordi han satte en tidsfrist på når han skulle gjøre det. Det er en utrolig smart ting å gjøre, og ikke minst så får du jo til å tenke at disse bucket lists kan være veldig forskjellige. Noen av oss ville aldri tørre reise på Mount Everest, ville være relativt redd for å rafte, men vi kan finne andre ting. Det kan være ganske enkle ting, det kan være små ting, tilsynelatende, men det betyr mye for meg. Og så er det en annen ting med det med tidsfrist, som får meg til å tenke på et av mine favoritter, eksempler på store ting mennesker har klart. Og jeg holder på å skrive en bok rundt noe av det nå, for jeg synes det er så spennende, og det er det faktum at menneskeheten klarte å reise til månen. Det er egentlig helt utrolig på 60-tallet. Ja. Var det noen sa det var akkurat som man tok et 10 år ut av fremtiden og satte inn på 60-tallet, for at man skulle klare det, men det klarte man jo faktisk. Og jeg har nå arbeidet litt med det i noen år, fordi jeg synes det er så moro også. Nå har jeg truffet noen av Apollo-astronautene, jeg har truffet to mennesker, jeg har tatt i hånden to mennesker som har gått på månen.
Jeg er ganske... Charlie Duke som var på Apollo 16 og Jack Schmidt som var på Apollo 17 er helt utrolig. Jeg har snakket med Fred Hayes som var på Apollo 13. Han klarte ikke å lande, måtte komme seg hjem igjen. Stått og pratet med disse menneskene, truffet noen av flight controllers, flight directors, fantastiske mennesker. Poenget er jo det at Kennedy i 1961 satte en tidsgrense. Og mange trodde han var helt gæren, for da han holdt sin første tale i kongressen om dette i mai 61, så visste man jo en gang om det var fysisk mulig. Altså gikk det an å lande på månen i det hele tatt? Ville vi klare å kommunisere? Ville folk klare å overleve i vektløs tilstand i mer enn noen timer? Altså Gagarin og Alan Shepard hadde vært oppe med mange andre. Det var ingen andre mennesker. Men han sa innen utgangen av 10 året, så skal vi klare det. Han gjentok det året etter. En berømt tale på Rice University man snakker om, ikke sant? Because it's hard, not because it's easy, ikke sant? Vi gjør det fordi dette er vanskelig. Skal vi sette oss som mål på sadde med stor politikk og romkappløp og sånn å gjøre også? Poenget er i hvert fall at det motiverte så enormt de menneskene som arbeidet med det. Og det er ganske utrolig, for når de begynner å nærme seg, de har sendt opp raketter rundt jorden, de begynner å nærme seg det nye prosjektet, Apollo, som faktisk skal reise dit, så går det gærent. I desember, nei, snarere januar 1967, så brenner altså kapselen til Apollo 1 opp i en tragedie, hvor de rett og slett ikke har vært nøye nok med de grunnleggende sikkerhetsforanstaltningene. 3 mennesker drept på stedet, og hele greia blir satt tilbake. Neste gang de er oppe med en Apollo-rakett med mennesker i, er i høsten 1967. Mm. Nei, 1968. Høsten 1968, altså 1 år og 2 måneder igjen til 10 år over. Og de klarer det. Og det var nettopp denne tidsfristen som de hele tiden arbeidet ut fra. Og det er altså for meg noe av det mest fascinerende i hele menneskehetens historie. Det er hva disse menneskene klarer fra oktober 1968 til de lander juli 1969. De må prøve ut noe av det mest avanserte teknologi som finnes i livsfarlige forhold. Så kan de altså klare å lande en sånn liten greie på månen og få seg opp igjen. Og så komme tilbake igjen. Ja. Komme tilbake igjen, ikke sant? Det er ganske tøft å sitte på månen og ikke få start. Ja. Hvor er startkablene, du? Dette klarer de. Og det å formidle den fortellingen holder akkurat nå på å skrive et kapittel om noe som de flest ikke vet om engang, og det er naturlig nok, som heter Apollo 9, som regnes med en litt sånn kjedelig ferd, for det var bare rundt jorden, men da skulle de prøve ut om disse fartøyene faktisk virket. Ja. Ta månelandingsfartøyet, separere det. De har til og med en spacewalk for å se om de kunne faktisk gå ut i rommet. Det er livsfarlig det de gjør, men de har satt seg et mål, og så er de utrolig dyktige, og så har de alle de rette sikkerhetsforanstaltningene, og så klarer de det. Ja. De faktisk klarer det. Og det å formidle denne troen det ga hos mennesker på at vi kan klare ting sammen. For det er noe av det mest interessante. Det er akkurat det. Vi tenker på det som et romkappløp, men det skapte en entusiasme verden over. Og hva fulgte etter at amerikanerne hadde landet på månen? Jo, det var at amerikanerne og russerne ble enige om at nå samarbeider vi i stedet for. Ja, ikke sant? Fra 1970 og fremover klarte de å samarbeide veldig godt. I 1975 så møttes Apollo og Soyuz i rommet. Handshake in space. Dette var altså begynnelsen på slutten på den kalde krigen. Og det ledet frem mot det som i dag er den internasjonale romstasjonen. Da er det dessverre slik at den idioten Vladimir Putin da ødelegger dette også. Men den underliggende tanken om at vi har ting vi kan samarbeide om, og vi kan klare store ting sammen. Jeg synes det er helt utrolig. Jeg får tårer i øynene bare å snakke om det. Jeg skjønner det. Og når du immerse i den følelsen og det der, så skjønner jeg det veldig godt at du kjenner disse... En ærefrykt, ikke sant? Ærefrykt. Det er ordet. For at de faktisk kan klare det. Mm. Og dette er helt reelt. Det er ikke funnet på. Vi faktisk klarte å gjøre det. Da tror jeg vi kan gjøre ganske store ting i dag også. Nettopp, det sier ganske mye om hva vi mennesker er kapable til, ikke sant? Vi er enormt kapable. Og jeg synes jo også det at selv om det var da kald krig, så klarte man å samarbeide på dette området mellom Russland og USA. Det var jo også ganske imponerende. Jeg tror det er så viktig i dag, for jeg tror faktisk at det som har med kunstig intelligens og regulering av det å gjøre, det som har med klima og biodiversitet å gjøre, og det som har med romforskning å gjøre, det bør være 3 felter hvor menneskeheten setter seg som mål at her skal vi faktisk samarbeide. Her skal vi faktisk få det beste ut av hverandre, og her skal vi bruke hverandres vitenskapskvinner og menn på aller beste vis. Mm. Man klarte det da, det tror jeg vi må sette oss som mål. Og jeg tror det er ganske fantastiske ting man kan oppnå, også vitenskapelig, ved det man gjør nå med å reise tilbake til månen og reise til Mars. Der bør ambisjonen være at det gjør Kina og Russland og Japan og Europa og USA og India og resten av verden sammen. Mm. It is possible. Se ikke sånn ut nå, for nå er vi i en situasjon som er politisk og kulturelt veldig tilspisset. Men det er nesten en sånn personlig visjon jeg har, for man skal være veldig forsiktig på å tenke hva man skal få oppleve selv, og nå er jeg 57. Men la meg si da at jeg lever om 25 år, og da er jeg 82 år. I hvert fall hvor barna mine lever da. Da håper jeg å få oppleve at
dette er noe vi gjør sammen. Mm. Og jeg har lyst til å bidra til det. Jeg kan ikke bidra med det som astronaut eller astronom eller noe sånt nå. Men kanskje jeg gjennom noen av tingene jeg gjør, kan bidra litt til at det kan skje. Ja, for det, noen må snakke om det. Det er jo der starter. Alt starter først med en tanke, og så må det verbaliseres, og så må det spres. Og du har både den, ja, du har både tankegodset og det verbale, og motet til å dele tankene dine. Og så blir du lyttet til. Nei, det er jo generøst av deg å si, og det er jo morsomt, fordi det er jo en inspirasjon til alle det. Hvis du har en tanke eller idé som du mener er virkelig viktig, som kan være byggende, spre den. Tørr å snakke om det. Jeg synes det er så utrolig moro å snakke med unge mennesker om deres idealer, om hvordan de vil at verden skal se ut, og la dem få lov til å formulere det. Ikke de på ytterkanten, ikke de som er sinte, ikke de som ønsker å ødelegge, men en helt vanlig videregående skoleklasse, hvor du sitter og snakker med mennesker om hva vil du i lokalsamfunnet ditt, eller hva vil du bidra med, eller om du er en som tror du kan bidra til romforskning eller klimaforskning. Da får man håpet tilbake. For da ser man at det er ting vi mennesker kan gjøre som er helt utrolig. Ja. Men du var innom dette her med mobbing i sted. Nå ser jeg at tiden løper, så vi tar det som siste punkt. Du sa dette med mobbing, at det er kanskje noe av det aller viktigste for oss å jobbe mot, mot mobbing, eller sånn for de unge. Men jeg har en god venninne, hun er veldig frustrert på dette, for at det har vært antimobbekampanjer i så lang tid. Og har det blitt noe bedre? Nei, heller verre. Og hun sier at det er feil fokus, sier hun. Hun hadde spurt til barna sine, hva er det motsatt av mobbing? Og da sa barna det at det er gleding. Og jeg vet ikke om du har hørt om Siri Abrahamsen som snakker om gleding. Ja, det er et veldig fint begrep. Veldig fint begrep. Ja, og jeg liker det at vi, for når du har antimobbekampanjer, de som kommer, altså masse foreldre er entusiastiske, men det er jo ikke de foreldrene som kanskje burde vært der. Så vi har utfordringer med å få det til, men i hvert fall å skape gledingkampanje. Det er jo det vi har behov for. Vi må glede hverandre, vi må se hverandre, vi må bry oss. Det må være lov å gjøre feil. Ja, alt det du sier der er helt i sentrum av hva vi må konsentrere oss om, å finne de både gode eksemplene og de måtene å bry seg om hverandre på, som gjør at mennesker faktisk opplever at oi, nå er hverdagen min annerledes enn den ville ha vært ellers. Så tror jeg nok det er en del av mobbeprogrammene som har vært ganske gode. Og man må selv sagt alltid stille det akademikere kaller det kontrafaktiske spørsmålet. Hva om vi ikke hadde gjort det? Kanskje hadde det vært enda verre. Ja. Det er sånn man ser på i vår alder på magene sine, og så tenker man, ja, men trener jo, og så ser jeg sånn ut allikevel, og da pleier kone meg å si, ja, men tenk om du ikke hadde trent det, at det ser færre ut. Så ikke tro at det ikke virker. Det virker kanskje ikke så godt som du vil, eller kanskje du ikke gjør nok. Og jeg husker da våre barn var små, første begynte på skolen i år 2000, så var det et veldig fint mobbeprogram på, eller antimobbeprogram på Boltløkka skole, inspirert av en svensk forsker som heter Olveus-programmet, som handlet mye om dette med oppmuntring, og som handlet om hvordan man snakket til hverandre i det daglige. Og jeg vil mene ut fra fullt de fire barna gjennom skolen, en av dem har en liten utviklingshemming og kunne vært veldig lett utsatt for mobbing, så ser jeg at jo, funket. Var mye bra, var veldig mye fint, og veldig mye fint som de har tatt med seg videre. En av de tingene de jobbet med var blant annet internt på klassetrinnet, bruk fornavnet på klassekameratene dine hvis du vet, og hvis du ikke vet det, søk for at du vet det, så kan du bruke det. Og når vår Rebecca da, som har hatt sin utfordring, kom på skolen om morgenen, og alle de kuleste i klassen roper, hei Rebecca, fint du er her, utgjort en stor forskjell. Så vi skal aldri undervurdere de tingene vi kan gjøre, men jeg tror nok samtidig at det er en del av antimobbearbeidet som ikke har vært integrert nok. Det har ikke vært opplevd som en viktig ting, kanskje av dem som har funnet på det, og som har hatt det formelle ansvaret for det, men i hverdagen har det ikke vært opplevd som integrert nok i det man faktisk gjør. Det er i hvert fall en frykt jeg har, og da opplevd som noe litt sånn utenpå klistret, noe litt sånn velment, men det betyr ikke egentlig noe. Og så har vi da i tillegg det at vi over de siste 20 årene har fått sosiale medier som har gjort hele verden i kommunikasjonsmessig forstand veldig annerledes enn det var. Så dermed er det mange problemstillinger som kommer opp. Men det gjør antimobbearbeidet bare enda viktigere, og ikke minst gjør det som du sier, og hun sier ikke sant? Gledingarbeidet. Hvordan finner vi de stedene for det? Da tror jeg det handler veldig mye om inkludering. At mennesker opplever seg inkludert og sett, opplever seg som deltaker i samfunnet. Det er jo det viktigste, jeg pleier å si det, det er jo det viktigste behovet vi mennesker har når vi har fått dekket liksom basisbehov for å overleve, det er at vi
blir sett, at vi føler at vi er betydningsfulle, at vi har en plass i samfunnet, at, at vi rett og slett føler at vi tilhører. Rett og slett. Og det er jo et begrep som en berømt tysk forsker som heter Axel Honneth har brukt, som er anerkjennelse, eller recognition, altså det å oppleve at du er sett. Og så kan man tenke, ja, men disse menneskene her er jo for eksempel ekstremister, ikke sant? Vi kan ikke anerkjenne dem. Nei, du kan ikke anerkjenne det de så for, men veldig ofte er grunnen til at de har gridd ut på ytterkanten, er nettopp denne konflikten med resten av samfunnet, hvor du opplever at resten av samfunnet er mot meg. Hvordan kan vi sørge for at vi opplever å være inkludert, selv når vi er uenige, til og med den vi må sette i fengsel, eller som vi startet samtalen med, selv den som du har måttet si opp, kan oppleve at det er ikke det at en annen part vil meg vondt, og jeg er faktisk en del av dette fellesskapet. Det utgjør så mye av forskjellen, og det tror jeg er vår store oppgave i årene fremover. Altså. Det er som en av mine, en foredragskamerat av meg sa det, som har sittet i fengsel i 8 år, har drevet med narkotika, vært torpedo og så videre. Han sier det at dårlige venner er bedre enn ingen venner. Det å oppleve at det er noen som er interessert i fortsatt å snakke med deg, og jeg hørte min gode venn Sunniva Gylver si det under den filosofikafeen vi hadde i går kveld, hvor vårt tema vårt var konspirasjonsteorier. Og da var dette, hvordan snakker du med noen som har helt villige ideer? Og da sa han at et ganske entydig resultat fra nettopp den som har undersøkt og jobbet med sånne ting, det er at de menneskene som opplever at andre sluttet ikke å snakke med meg, det er de menneskene som etter hvert begynner å kunne snu seg rundt og finne en vei tilbake til et bedre liv. De som sier at nå tok alle avstand fra meg, ingen ville snakke med meg, da blir jeg bare enda sikrere på at det jeg står for, eller den motstanden jeg føler i meg selv, eller det sinne jeg har, det er riktig. Men hvis fortsatt folk snakker med meg, de kan gjerne være helt uenige, men de tør å snakke med meg, det utgjør forskjell. Jeg synes det var nydelige ord. Jeg vet at du skal videre. For meg, jeg kunne sittet og pratet i morgen med deg. Det hadde vært helt magisk. Ikke så, det er jo fordi du er her, så jeg er jo bare utrolig takknemlig. Da kan jeg jo få lov til å dele med disse som er med på podcasten om hvor jeg skal nå etterpå. Jeg skal nemlig være med på en Beatles-konsert. Og det er ikke Beatles som synger, altså, for de er ikke rundt lenger, selv om jeg er veldig glad for at Paul og Ringo lever ennå. Men det er noen herlige mennesker ute i Asker og Bærum som synger a cappella-arrangementer. Av Beatles-sanger. Og så holder jeg korte kosserier om sangene innimellom at de synger, og forteller litt om bakgrunnen og litt Beatles-anekdoter og sånt. Og så har vi det så gøy sammen, så har vi det så fint. Og så opplever publikum at nå er vi med på noe som er bare godt ment. Vi har det bare fint sammen. Og det å få lov til å være med på sånt er et privilegium. Ja, det skjønner jeg. Men det er et privilegium for dem å få deg der også, tenker jeg. Tusen takk for at du sier det. Takk for at jeg fikk lov til å være med. Det er utrolig gøy, altså. Et privilegium å ha deg her, Henrik. Virkelig. Setter veldig stor pris på deg, både personlig for den kontakten vi har, men også på vegne av det norske folk og menneskene, for jeg tror vi er veldig heldige som har deg som sjefsfilosof. Tusen takk. Det er så mange andre gode filosofer at jeg er veldig redd for sånne begreper, og samtidig er jeg utrolig takknemlig, ydmyk, og sier bare takk og like så, takk for samtalen. Bare hyggelig, og ha en fin kveld.